Klokken har akkurat passert 5:30 fredag morgen. Her kjører en Tesla på E6 mot Vinterbro. Alt da normalt her, tenker du, men tipseren av denne videoen aner ugler I mosen og tar opp mobilen og filmer. Da han kommer på siden av bilen, sier tipseren at sjåføren sover bak rattet, mens bilen kjører I cirka 100 km I timen på motorveien. Jeg trodde først det var en spøk, men så så jeg at han sov. Med hodet hengende ned og ingen synlige hender på rattet, fortsetter bilen å kjøre, trolig på autopilot, mens tipseren holder følge I over 10 km. Jeg prøvde å få ham til å stoppe flere ganger, men han responderte ikke. Ferden fortsetter på vei inn I Nøsttvett-tunnelen, før bilen plutselig stopper automatisk. Føreren fortsatt I tilsynelatende bevisstløs tilstand. Politiet ankom stedet cirka 5 minutter senere. Det viser seg å være en mann, 24 år, som har sovnet bak rattet. Han I tillegg beruset, men benekter hardnakket for å ha kjørt. Selv om det video av han fra bilen. Nødvendige prøver tatt. Dette veldig alvorlig. Jeg har ikke sett noe lignende I Norge. Personen siktet for to forhold, uaktsom kjøring og kjøring I påvirket tilstand. Vi vil nå innhente tekniske bevis og bildemateriale fra veitrafikksentralen for å finne ut hvor langt føreren faktisk kjørte.